Har du noen gang tenkt på kraften i stillhet? I en verden der alle ønsker å snakke høyest, fremheve sin mening og bli hørt, kan den sanne verdien av en person demonstreres gjennom stillhet? I dag skal vi utforske hvordan stoisk filosofi lærer oss at ord ikke er det eneste middelet til å bevise hvem vi er og hva vi står for. Tvert imot, ofte er det i stillheten at vår sanne verdi blir avslørt. Så hvis du vil lære hvordan du kan imponere og få respekt uten å si et eneste ord, bli med meg til slutten av denne videoen. I stoisk filosofi er ikke stillhet bare fravær av tale, men et kraftig verktøy for refleksjon og observasjon. Stoikere som Seneca, Epiktetos og Marcus Aurelius trodde at når vi snakker, kan vi bli drevet av følelser eller et ønske om å glede andre. Stillheten, derimot, gir oss en mulighet til å koble oss til vårt sanne jeg, til å observere hva som skjer rundt oss med større klarhet og handle klokt. De mente at tale kun burde brukes når det er nødvendig, og at stille handlinger taler mye mer om en persons karakter enn lange taler. Har du noen gang tenkt på hvor ofte en persons handlinger har påvirket deg mer enn ordene deres? Når du er stille, skaper du rom for noe mye mer kraftfullt: observasjon. Og dette er en av de største leksjonene fra stoisk filosofi. Når du snakker mindre, lytter du mer. Når du lytter mer, forstår du mer. Marcus Aurelius, en av de største romerske keiserne og stoisk filosof, skrev i sine meditasjoner om viktigheten av å forstå folks intensjoner, motivasjoner og atferd. Han trodde at sann visdom ikke bare kommer fra det vi gjør, men også fra det vi lærer ved å observere andre. Ved å praktisere stillhet, absorberer du ikke bare verdifull informasjon, men du utvikler også en mer kraftfull og innflytelsesrik tilstedeværelse. Menneskene rundt deg begynner å legge merke til at mens mange snakker for å bli hørt, lytter du for å forstå og handle strategisk. La oss nå gå over til den praktiske delen. Hvordan kan stillhet demonstrere din verdi? Svaret ligger i dine handlinger. Stoisisme lærer oss at karakter og dyd ikke blir proklamert gjennom ord, men vist gjennom handlinger. Tenk på noen du beundrer. Det er sannsynligvis ikke fordi denne personen holdt en stor tale eller sa noe minneverdig, men fordi de handlet i samsvar med sine verdier. Enten det er på jobb, i familien eller i sosiale situasjoner, den som handler med integritet, disiplin og besluttsomhet, viser en verdi som er mye større enn de som snakker om sine kvaliteter, men ikke lever dem. Seneca sa at handlinger taler høyere enn ord. Og han hadde rett. En stille, men bestemt handling kan vinne mye mer respekt enn 1000 ord. Effekten av stillhet, når den brukes riktig, kan være varig og dyp. Ofte blir ord glemt, men handlinger forblir i folks minne. Når du adopterer den stoiske holdningen om å handle mer og snakke mindre, bygger du en solid og pålitelig omdømme. Tenk på de store lederne og historiske skikkelsene vi respekterer i dag. Det var ikke tallene deres som gjorde dem store, men handlingene deres. Arven vi etterlater oss i verden er mye mer basert på hva vi gjorde enn hva vi sa. Hvis du ønsker å bli husket som noen som hadde en positiv innvirkning, begynn å fokusere mer på hvordan du handler, og mindre på hva du sier. Og det er hemmeligheten som stoikere har praktisert i århundrer. Nå lurer du kanskje på, hvordan kan jeg bruke denne ideen om å demonstrere verdi i stillhet i hverdagen min? Svaret ligger i de små, daglige gestene. I stedet for å prøve å imponere andre med ord, fokuser på å være en person som handler. På jobb, leverer konsistente resultater uten å måtte kunngjøre dine intensjoner. I personlige forhold, vær den som lytter aktivt og handler med empati. I utfordrende øyeblikk, hold deg rolig og handle med visdom, uten behov for å klage eller rettferdiggjøre deg selv. Stoisisme lærer oss at det er i den daglige praksisen av dyd vi viser vår sanne verdi.
Og det beste av alt? De som virkelig betyr noe, vil legge merke til det. Nå som du forstår hvordan stillhet kan være et kraftig verktøy for å demonstrere din verdi, er det på tide å sette det ut i praksis. Utfordre deg selv til å snakke mindre og handle mer. La handlingene dine tale for deg, og du vil se at menneskene rundt deg vil begynne å respektere og beundre holdningen din. Hvis dette innholdet ga mening for deg, legg igjen en kommentar nedenfor og fortell hvordan du har tenkt å bruke stoisisme i hverdagen din. Og selvfølgelig, abonner på kanalen, aktiver bjellen og del denne videoen med noen du tror også kan ha nytte av disse ideene. Vi ses i neste video.